Skolestart for elever som går industriteknologi på Kongsberg. Første kull med klasserom inne på teknologiparken. Dette for meg kjempeartig. Jeg gleder meg til å stå opp om dagen og faktisk gå på skolen nå. Jeg tror det blir veldig interessant å begynne på skolen her, fordi det blir jo mye nærmere til industrien. Med hornmusikk og taler ble Kongsberg kompetansesenter for yrkesfag offisielt åpnet. Et pionerprosjekt som høster lovord fra organisasjonene i yrkeslivet. Jeg tenker at dette her er et løft for yrkesfagene. Det representerer veldig mye av den tenkningen som både LO og NHO står for og ønsker. At vi har et tett og godt samarbeid mellom utdanningsmyndigheter, men også hvor næringslivet er tett på, og du bringer utdanningen tettere inn i det som faktisk representerer den arbeidshverdagen ungdommen skal ut i. Denne kombinasjonen, integrasjonen, ser vi som en stor fremgang. Vi håper at dette blir en suksess, slik at denne modellen kan komme til nytte også andre steder. Vi trenger denne ungdommen som er nå bedre skolert, når digitalisering, robotisering og bruk av mye data blir viktig i norsk næringsliv. Vi heier på dette. Kongsberg Teknologipark består i dag av 40 selskaper som leverer høyteknologi i verdensklasse. For denne industrien er det helt avgjørende at kvaliteten på norsk fagutdannelse også er det beste som finnes. Våre fagarbeid er viktig for at vi skal lykkes med å levere til våre kunder uten feil og til rett tid. Så er kvalitet helt essensielt i dette. Og det at vi nå jobber videre med innholdet i fagutdanningen styrker oss også for fremtiden.